Hei der, Unn. I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du lager et pop-up-pennal ved hjelp av en enkel mønsterbit som du tegner selv. Du skal få målene på den biten jeg bruker, og så kan du justere opp og ned sånn som du vil. Som du ser har jeg tegnet et rektangel her. Den har en bredde på 31 cm, og så har den en høyde på 23 cm. 14 cm opp fra bunnen har jeg tegnet en stiplet linje. Det er sømlinja. Og 1 cm over og nedenfor den linja har jeg tegnet en ny linje, og det er klippelinja. Til pennalet trenger du en bit ytterstoff som klippes sånn som du ser her nå, opp til den øverste klippelinja. Du trenger også en bit med skum som er like stor som ytterstoffet. Du kan prøve å lage en uten skum hvis du vil. Da vil jeg anbefale at du bruker en litt stødig stabilisering på stoffet i alle fall. Så trenger du fôr, en bit som går fra toppen og ned til den nederste linja. Dette er vanntett canvas som ikke trenger å stabiliseres. Hvis du bruker tynne stoff, så anbefaler jeg stabilisering. Så har du også en bit av fôrstoffet som skal dekke eller hvor du bruker hele rektangelet. Anbefaler at du bruker et litt glatt stoff som fôr, for da sklir pennalet bedre opp og ned. Jeg har også en bit Sky her. Det er til den toppen som skal skli opp og ned. Den ser du, den skal være dobbelt så høy som den øverste biten. Altså, når jeg nå bretter den her, så ser du at den er like stor som den øverste biten med fôr. Du kan gjerne bruke stoff til denne delen også, men da må du stabilisere den godt. Så trenger du 2 biter med stoff, eller Sky da, til å bruke sånne hempene. Her har jeg klippet dem. De kan du ta den størrelsen du vil. Altså. Jeg klippet 5 cm bred, og så en 6-7-8 cm lang, tror jeg de er. Her tegner jeg en strek i midten på baksiden. Du trenger også glidelås. Hvis du bruker metervare, så kan du bruke mønsterbiten din her for å måle cirka hvor lang du vil ha den. Eller så tar du en ferdig glidelås som er litt lengre. Den skal være litt bredere enn mønsterbiten, ser du. Styrke ut litt på hver side. Sånn som jeg syr dette pennalet, så skal du faktisk bare bruke halvparten av glidelåsen. Her smelter jeg endene litt for å hindre at de rakner. Det kan jeg finne på å gjøre. Sånn, så du drar, oi, det var feil side. Du drar glidelåsen fra hverandre. Hvis du har en ferdig glidelås, så må du klippe av den for å få til å gjøre det her. Så skal du da ta vare på halvparten til et annet prosjekt, og bruke halvparten her. En god anledning til å sy 2 pennaler når du først er i gang. Så tar jeg en liten bit med Sky. Det bestemmer du selv om du vil ha Sky eller stoff her. Sky er kjekt, for da får du ikke noen råkanter å tenke på. Så nå tar jeg en bit her som er litt bredere enn glidelåsen, og det er bare til å dekke over den enden av glidelåsen som stikker ut etterpå. Det skal liksom bare brettes rundt glidelåsen. Hvis du bruker stoff her, så bør du ha den litt bredere enn min, sånn at du kan brette inn sidene, så slipper råkanter. Til slutt da, så har jeg en glider til glidelåsen. Det første jeg gjør er at jeg syr fast ytterstoffet til skummet. Som sagt, hvis du bruker en annen form for stabilisering, så fester du det nå. Nå har jeg et fôrstoff som finner på å rakne, så før jeg går videre nå, så siksakker jeg rundt kantene på det. Så må du bare bestemme hvilken side du skal opp og ned. Så tar du den lille biten av fôr, legger den rett mot rett på den øverste kanten av ytterstoffet ditt. Og igjen da, hvis du bruker
stoffer som er tynn eller krøllelett, så bør du stabilisere dem. Her har jeg sydd det sammen, så åpner jeg sømmen sånn, og så skal jeg sy en stikning langs kanten der. Nå tar du fram glidelåsen, så markerer du midten av glidelåsen. Du markerer også midten av stoffbiten her øverst. Så legger du glidelåsen med rettsida mot rettsida av stoffet, altså sånn at du har baksida av glidelåsen opp. Det skal stikke ut like mye på hver side her. Så, i hjørnet, der skal du ha et lite stykke hvor glidelåsen ikke skal syes fast nå. Nå har jeg ca. 3,5-4 cm fra kanten. Du bestemmer litt selv hvor stort det gapet der skal være. Bare lag det like langt på hver side. Jeg setter på klipsene nå for å markere hvor sømmen min skal slutte. Eller ikke hvor sømmen skal slutte, men hvor jeg skal slutte å sy i glidelåsen. Du kan tråkle fast det sånn, og så gå videre etterpå. Nå syr jeg på begge deler i en gang. Nå legger jeg den andre forbiten da over med rettsida mot rettsida av den første. Passer på at jeg ikke flytter på de ytterste klipsene her, og beholder avstanden til sidene. For sikkerhets skyld nå, så tar jeg og fester glidelåsen ned på siden her, så at jeg er sikker på at jeg ikke syr den fast når jeg syr etterpå, for det er jo litt vanskelig å se. Når du syr etterpå nå, så er det ikke om å gjøre å sy så nærme glidelåsen som du kan. Hvis du ser på bildet av det ferdige pennalet, så ser du at en god del av glidelåsen vises på toppen. Når du har festet det sånn som det her, så skal du sy en søm på tvers over der. Når du nå bretter opp, så ser du at glidelåsen din er sydd fast, men ikke i sidene. Det neste du skal gjøre nå er å brette den dobbelt, men da ser du at denne ytterstoppet mitt, det kan finne på å få en krøll, for jeg skal sy der etterpå. Så det første jeg gjør nå, er at jeg markerer midten. Du kommer til å skjønne etterpå, så det virker litt rart nå, men det blir tydelig etterpå. Marker midten, og så syr jeg en enkel rettsøm fra klypa der, og bare opp dit. Da holder det seg på plass når jeg bretter. Her tar jeg og bare klipser fast glidelåsen, så den er ut av veien. Før jeg bretter det over sånn. Nå skal jeg feste med klypa hele veien rundt, og da passer jeg på at de to stedene der det er overganger mellom to stoff, altså hvor det er søm, at de er på linje da. Så det første jeg gjør er å ta dem. Det aller viktigste er at det ser fint ut her nede på, hvor du har to forskjellige stoffer. Nå skal jeg faktisk ikke bare sy på de sidene jeg har klipset så langt, jeg skal også sy på den siden hvor det er brett. Så nå tar jeg på klips der også, for at jeg er sikker på at det holder seg på plass, så at det ikke sklir før jeg kommer så langt. Du lurer kanskje på hvorfor jeg syr der det er brettet, og det er for at det blir finere nederst. Det blir lettere å lage firkantet hjørne etterpå, når du har en søm i begge sidene. Men det er litt tungvint å skjære to biter bare for det, så nå har jeg hele brettet der. Nå skal du ikke sy rundt hele firkanten. Det er to steder du skal ha åpen rom, og nå skal jeg vise deg det. For det første så ser du der, mellom de to svarte prikkene der, har jeg latt det stå åpent. Det er et vrengehøl. Når jeg kommer dit nå, der glidelåsen er i bretten,
Der har jeg sluttet å sy. På ene siden av glidelåsen så har jeg hoppet over og fortsetter på andre enden. Og det er fordi at den glidelåsen skal du ikke sy over. Så på den siden med brett, så hopper du over glidelåsen. Og la det være et vrengehøl på siden der. Nå skal du lage firkanter hjørner. Da putter jeg hånda inn i biten her for å ha litt mer kontroll. På siden der du har brettet, så er det enklest hvis du klipper opp i siden der litt noen centimeter oppover. Og grunnen skal du se snart da. Det er lettere å lage bokser eller firkanter hjørner når du har et åpent sømmmål sånn. Ikke et lukket et. Prøv igjen. Det du gjør nå da, er at du skal klemme sømmen på siden og sømmen som går på nedsiden her, på kortenden, mot hverandre. Du kjenner at sømmene ligger oppå hverandre. Og når du gjør det, så legger du den flatt ned på arbeidsbordet sånn. Så tar du en linjal, og så måler du en viss avstand fra tuppen og innover. Her tar jeg 3 centimeter fra ytterst ut i hjørnet og innover, og så setter jeg en linje der jeg skal sy. Du velger jo selv hvor mye hjørne du vil ha, skulle du si, på pennalet ditt. Avhenger litt av størrelsen på biten også, men jeg synes 3 centimeter passer fint til denne størrelsen da. Så gjør du det samme på andre enden. Der trenger du ikke å klippe opp sømmene, for der har du jo sydd sammen 2 sider som ikke hang sammen fra før. Her er jo god hjelp å ha en sånn linjal som har horisontale og vertikale striper, sånn som den her. Veldig lettvint når du skal måle hjørner sånn. Nå er det lurt å sette på klypa der ja, før du flytter på arbeidet. Ellers kan du flytte på seg igjen før du får opp og sy det. Så gjør du akkurat det samme på den siden hvor du har forstoffet. Her også så er det lurt å klippe opp noen centimeter oppover den siden der det var brett før du sydde. Da er det mye lettere å klemme sømmene mot hverandre. Det var litt lettere å kjenne også. Når det er tynner stoff, så kjenner du lettere hvor sømmene er hen. Jeg tar det samme avstanden her fra spissen, 3 centimeter. Og setter på klypa først, før jeg flytter på. Da er jeg ferdig med alle hjørnene her, så skal jeg sy på alle strekene jeg lager. Bare vanlig rettsøm over der. Og der. Og der. Når du nå har sydd over alle sammen, så skal du skjære av det som er overflødig her. Jeg pleier å la det stå igjen 1 centimeter av da. På det forstoffet her, så kommer jeg til å siksakke over der jeg har skjært. Fordi at det rakner lett, og her blir det jo litt belastning når pennalet er i bruk.
Der har jeg sikksakket ferdig. Og da er det klart til å vrenges. Det er lurt å dytte ut hjørnene godt før du syr igjen vrengehullet her. Her er vrengehullet, da bare bretter jeg inn stoffet litt, ja, du bare følger sømmene fra siden egentlig. Klemmer det sammen med klips her, og så skal jeg sy igjen en vanlig rettsøm fra rett side. Da var det gjort. Så tar du og putter den delen av fôret som er lengst ned i den delen som har ytterstoff på seg. Nå begynner den der ferdig her altså. Som du ser så blir det en sånn liten knekk der på den siden hvor du hopper over glidelåsen. Men det har ingenting å si, fordi at det der kommer ikke til å vise seg etterpå. Så tar jeg bare og presser ut sømmene litt med fingrene her. Hvis du har et stoff som kan strykes, så kan du godt stryke litt også. Som sagt, den knekken har ikke noe å si. Da går jeg videre med de hempene. Her bretter jeg inn mot den streken jeg tegnet i sted. Så syr du langsiden og kortsiden. Sånn som det der. Så tar du den og bretter den dobbelt, og passer på at siden med råkant er inni. Jeg legger dem til sides for nå, men du kan også tråkle over kanten der, altså hvis du har lyst til det. Hvis du vil slippe at de sklir etterpå. Nå tar jeg skaien. Så bretter jeg den sånn at rettsiden er mot hverandre, og så syr jeg kortsiden sammen til en tube her. Så skal du brette ene halvdelen av tuben over den andre, sånn at rettsiden kommer ut. Det er akkurat sånn som hvis du syr klær og skal ha ribb på armer eller beina. Dette tar litt tid på denne materialet her, for det er så tjukt. Så skal du brette inn den råkantsiden, skal du se. Igjen da, dette er en veldig tjukk skai, sånn at, og jeg har industrimaskin, så det går bra. Men hvis jeg hadde sydd alt dette på vanlig maskin, så ville jeg ha brukt en tynnere skai eller et annet material. Du kan jo bruke vaskbar papp eller kork eller bomullsstoff eller canvas med god stabilisering på. Og som du ser nå, så bretter jeg bare litt sånn på synet her, 1 centimeter inn. Hvis jeg hadde brukt et stoff som kunne strykes, så ville jeg nok ha strøket 1 centimeter av sidene mot vrangsiden da. Altså gjort det her før jeg sydde sammen tuben. Men det her blir bra nok altså. Men igjen, hvis du syr på vanlig maskin, så kanskje du ikke skal bruke den aller tjukkeste skaien du finner i butikken. Så, brette inn 1 centimeter på hver side og klipse sammen. Hvis du har noe som ikke får sånn farlig råkant, altså hvis du bruker skai, jeg kunne jo faktisk ha latt være å brette her også, og så bare hatt råkant nederst da. Det er jo en løsning, hvis det blir for tjukt. For nå etterpå skal jeg ikke bare sy gjennom denne skaien, jeg skal også ha i de hempene som jeg laget i sted.
Der er jeg fornøyd med plasseringen. Da putter jeg hempene. Hvis du vil ha sømmen i siden og hempen i siden, så gjør du sånn som jeg gjør nå. Eller så plasserer du dem der du har lyst da. Du kan jo også redusere klumpen her ved å putte sømmen for eksempel midt på ene langsiden da. Og så ha hempene i sidene på den. Men nå tar jeg både sømmen og hempene i sidene på pennalet. Og igjen da, hvis du synes dette ser veldig uoverkommelig ut for din maskin, så kan jeg trøste deg med at den canvasen jeg bruker her, den er også ekstremt tjukk. Så hvis du tar en tynnere sky, og så vanlig bomullsstoff for eksempel, eller en tynnere canvas som ytterstoff, så blir det her mye tynnere. Her ser du hvor tjukk den er, så det er et lag. Så, det er mange måter å gjøre det her på altså. Nå skal jeg sy rundt der. Sånn som det der. Det neste som skjer nå er at jeg skal putte det røret som jeg har laget utenpå pennalet. Og jeg vil gjerne ha sømmen i røret på samme side som der glidelåsen henger ut, så da passer jeg på at den er på den siden. Her plasserer jeg foret da, sånn at det er kant i kant med toppen av røret. Fikler litt for å få det fint. Øverst der, du må liksom bare presse ut sømmene litt med fingrene. Og når jeg sier kant i kant, så mener jeg sånn at kanskje at foret er bitte litt nedenfor da. For jeg vil jo ikke at foret skal vises utenfor. Men som du kommer til å se etterpå nå, så legger jeg det sånn at glidelåsen vises over kanten da. Dytter jeg foret ned, og legger sånn at akkurat glidelåsen stikker opp. Nå skjønner du hvorfor jeg sa tidligere at det ikke er noe om å gjøre å sy nærme glidelåsen når du syr sammen foret og glidelåsen da, litt tidligere. Det er bare bra hvis den stikker opp litt her. Bare satt opp farta litt her nå, for det er jo litt som å se på malingtørke, men det er greit å ha det med lell. Så jobber meg hele veien rundt her, setter på klips ganske tett. Så etterpå nå så syr jeg ganske sakte rundt og fjerner klips underveis. Denne skal du ha ut av veien når du syr. Sånn blir det da. Da er vi snart ferdige her altså. Det er glidelåsen igjen. Da tar jeg den glideren, og så bruker jeg en gaffel. Plasserer den sånn. Vanligvis så klemmer jeg gaffelen på plass mellom denne skjærematta mi og bordkanten, men nå prøver jeg en måte sånn at jeg kan vise litt hvordan det gjøres. Jeg kommer til å fikle litt her. For advarer jeg, for jeg ser så dårlig når jeg holder på med armene så langt ut her, men vi prøver. Du vil altså at glidelåsen skal bli sånn, men nå har jeg satt glideren opp ned i gaffelen, så da tar jeg også glidelåsen opp ned. Trikset her er å prøve å ha glidelåsendene da, ca. 45 grader inn fra siden. Ser du noe knote? Jeg ser jo ikke hva jeg gjør, vet du, så nå kommer hodet mitt litt i veien. Hold dem 45 grader inn, og så dra nedover og innover i en bevegelse. Sånn.
Der kom den. Da er glidelåsen på plass. Det eneste som gjenstår nå er jo å dekke over kanten av glidelåsen, og hvis du vil så korter du inn glidelåsen litt nå. Du må ikke ha den helt inntil da, men sånn, du kan godt korte litt hvis du vil det. Og igjen så smelter jeg stoff i glidelåsen, sånn at ikke det skal rakne så lett. Selv om jeg skal sy over nå, så gjør jeg lell. Her bretter du jo som du vil da. Jeg synes det er enkelt når du har sky, og bare brett sånn at det er dobbelt på toppen, og enkelt lag på bunnen. Det blir også 3 lag sky her. Og råkant til sidene, det går fint med denne typen material. Som sagt tidligere, hvis du bruker stoff, så bør du ha den litt bredere, sånn at du kan brette inn sidene før du bretter den rundt glidelåsen. Nå skal jeg sy en liten firkant her da, på den firkanten. Da blir den sånn. Da er vi faktisk ferdig altså. Her viser jeg litt hvordan det ser ut med noen penner oppi, eller tusjer. Så dette er en fin størrelse til vanlige tegnesaker, synes jeg. Det er god plass nedi når du drar opp den her, men det er liksom ikke for mye plass til overs heller. Når du har lyst til å ta den ned da, så tar du tak i de hempene på siden, og så drar ned. Og her ser det viktigheten av å ha et litt glatt fôr. Hvis du bruker bomull med mye motstand i her, så blir det litt sånn klump når du skal, ekstra klump når du skal dra ned. Som nevnt innledningsvis, så kan du variere størrelsen på den her lett, som bare det. Her er en større utgave som jeg sydd tidligere. Og her er da mønsterbiten som jeg har brukt for å sy den lille her, sant? Så det er bare å justere høyden og bredden akkurat som du vil. Bare pass på at du har denne stiplastreken, sømstreken. Den bør være kanskje litt sånn over, halvveis opp, hvis du skjønner fra bunnen. Har du den midt på, så blir jo det som er hvitt hos meg veldig stort. Men opp til det. Da sier jeg tusen takk for at du så på. Håper du fikk lyst til å sy pennene nå. Hvis du har lyst til å få beskjed når jeg legger ut nye videoer, så trykker du bare på abonnement.